Her er Lerkendal, Rosenborg Storstrø, plass til 22 000 galtønne. Dette er Nidarosdomen, Norges mest sentrale kirke og stor turistattraksjon. Nå står jeg utenfor Grybadet, Norges største innendørs badeanlegg. Her var blant annet Skalvis Dupe og Junior NM, som jeg har arrangert. Hvis du er i Trondheim, så legger du sikkert merke til Tiholtårnet. Og det er et 124 meters høyt tårn med en egen restaurant på toppen.